Jeg heter Erik Åsmundsen, konsernsjef I Norsk Gaming. Jeg har vært det I sånn cirka 4,5 år. Før jeg går inn I case, så kanskje jeg bare dele altså, hvorfor jeg her I det hele tatt. Jeg har tenkt mye på dette, hvorfor det slik at vi ikke stiller mer spørsmålstegn med det vi gjør? Altså, både på privatbasis og på jobben. Fordi at det rart, altså, både sånn, I forhold til å effektivisere, få innovere, og ikke minst også stille spørsmålstegn med negative ting. Jeg satt og reflekterte over en sånn, helt sånn idiotting her om dagen, altså jeg fikk meg Easy Park, altså etter 20 år og ikke har hatt Easy Park. Og nå lurer jeg på hvorfor har jeg gjort det før? Det jo så utrolig, nå gjorde ikke jeg Easy Park, altså, jeg trodde det, men det et eller annet som iboende I oss, altså, som gjør at vi gjør det, vi kom på jobben I morgen og gjør det vi gjorde I går. Stort sett, stiller ikke så mange spørsmål seg kanskje, ikke sant? Så om jeg kan gjøre noe I dag, så må det være på en måte, ja, altså, jeg håper å være en liten inspirasjon da, til å stille noen spørsmål. Og kanskje tenke om vi kan gjøre ting litt annerledes, også I Norge. For jeg tror vi mange lever en illusjon om at ja, men dette tross alt Norge, så her jo greit, ikke sant? Det ikke det. Og hvis jeg får rister løs den og begynner å stille spørsmål, så tror jeg det bra. Som sagt, så jeg konsernsjef I Norsk Gjenvinning. Hva det? Altså, det Norges største gjenvinningsselskap. Vi omsetter for litt over 4 milliarder, har omtrent 1500 ansatte. Det enkleste måten å forklare det på, det at vi samler inn 25% av all søpla som næringslivet kaster. 25%. Det betyr at vi egentlig overalt. Og det som kanskje enda mer spennende, det at all den søpla vi samler inn, den tar vi inn på anleggene våre, og så sorterer vi den og bearbeider den, og så bringer vi 85% tilbake til næringslivet I form av nye råvarer eller energi. Og det tallet så høyt det, at når du forteller det til en mellom-europeer, eller engelskmann eller amerikaner, så det nesten så de ikke tror det. Altså, det vanvittig bra. Ikke sant? Jeg sier ikke at det noe hvilekute, men det fantastisk bra, altså. Og jeg skal komme tilbake til det litt senere, men dette her løsningen på mange ting. Hvis vi hever blikket veldig, tenker som hva vi egentlig gjør, så sitter vi og jobber mot to globale problemer. Det ene problemet jo globalt avfall. Altså verden svømmer over avfall. Det drives av mange ting, men det drives blant annet at vi blir flere og flere folk, og vi kaster mer per capita. Og vi hører masse historier om det, spesielt I utlandet og I havene I tredje verden. Det kanskje ikke like ille I Norge, men det et gigantisk problem. Det som kanskje et enda større problem, I den grad man skal konkurrere av problemer, det jo at verden ferdig med å gå tom for råvarer. Vi bruker allerede 1,5 jordklode, bare for å opprettholde den livsstilen vi har I dag. Og når det skal 2-3 milliarder til av nye middelklasse innvånere som skal konsumere og leve og bo som oss, altså det regnskoget går ikke opp. Det ikke nok regnskog, og det ikke nok gruver til det. Altså det lar seg ikke gjøre. Så hva svaret på dette? 85%, ikke sant? Og skal vi selvfølgelig løfte det oppover. Vi nødt til å ta det som en persons søppel, må bli neste persons råvare. Det vi nødt til å få til, og det har vi jo I veldig, veldig stort mål fått til I Norsk Gjenvinning, I Norge, I Norden, Benelux, Tyskland. Det mange land som ligger veldig langt foran her. Utrolig viktig. Og her kan vi være en global foregangsland. Hvis vi ser på Norsk Gjenvinning, da, som sagt, de 85% av det, hva betyr det? Altså, bare det lille papiret vi samler inn, vi har 55% av papiret I Norge, altså det litt over 300.000 tonn. Altså, alternativet ville være å kutte ned 4,5 millioner trær. For hva det som skjer? Nike lager sko I Kina, pakker dette inn I sjøkonteiner og sender det til Norge, og så går det I butikken, og så blir det søppel, så samler vi det inn, sorterer det helt optisk, uten menneskehender oppe på Alnabru, tilbake I de samme sjøkonteinerne, til Kina, så blir det ny emballasje og kommer tilbake med nye Nike-sko. Så egentlig det. Hvordan det mulig å gjøre det? Og det fordi at Norge lager ikke produkter, vi lager bulkvarer, ikke sant? Så de konteinerne hadde gått tomme, hadde ikke vært for at vi hadde fylt dem med samme produkter. Så hva lærer av det? Vi lærer at det råvarer. Råvarer må gå til de som trenger råvarene. Og alternativet til disse fornybare råvarene, det I dette tilfellet skog, ikke sant? Metallene våre, uendelig kretsløp, omtrent 3000 tonn det også. Plasten vår, tilsvarer 72.000 tonn med olje, ikke sant? Så vanvittig mye fornybar råvareproduksjon. Og sånn har man ikke tenkt på det, man har kanskje tenkt på industrien vår som en
som en søppelindustri. Ja, det det den men på ansiktet. Vet du hva? Vi har gått fra å bli en gjenvirksomhet til å bli en global leverandør av fornybare råvarer. Det fremtiden for denne industrien. Hva kreves det da? Altså, bare vårt selskap. Hvis du skulle... vi jo på en måte siste leddet I en hver norsk industriproduksjon. Det vil si at du må være der folk bor, du må være der hvor industrien Så det kreves et enormt nettverk av da, innsamlingspunkter, logistikk, produksjonsanlegg. Hvis du skulle bygge opp norsk gjerning fra nytt på nytt, og på en måte investere I de tomtene vi har I dag, du måtte bruke 6 milliarder kroner, bare for å bygge opp det selskapet på nytt I anlegg. Selve logistikkvirksomheten, det gjør oss til Norges femte største logistikkselskap. Så det dimensjonen av dette. Vi har 22 000 grensepassninger per dag, per år, med råvarer. Vi største konteinerexportør til Kina. Så det, folk tenker ikke på det, for man snakker på dere som man skal få dynga og kaste noe fra seg. Så skal få dynga at du skal levere det fra deg, og så skal vi lage nye råvarer som skal ledes dit hvor råvarene skal. Ikke sant? Du leverer bilen din, 96% av bilen blir brukt over, eller blir gjenvunnet, hvorav 85% blir brukt om igjen. Ikke sant? Fantastiske tall. Men det var ikke det jeg skulle snakke om. Jeg fikk beskjed om å snakke om de negative sidene. Det dessverre sånn at det en bransje, ikke en eneste bransje, men det en bransje som har noen seriøse skyggesider. Og dette bildet ble laget veldig, egentlig veldig raskt etter at jeg tok jobben, så det en stund siden nå. Men som jeg hører bør, så jeg var på teamet som kjøpte det selskapet. Jeg var med og gjorde due diligence selskapet, så det jo seg selv en interessant diskusjon. Jeg pleier å komme litt spørsmål rundt det. Jeg dro rundt og snakket med kunder, leverandører, konkurrenter, ansatte og så videre I 100 dager. Så det den normale stillingsverden. Men jeg passet på å bli lenge, sent om kvelden, og være med og spise pizza og ta en øl og passe på å være med og høre hva som skjedde. Og det ble en intens opplevelse. Fordi at på tampen der så hadde jeg daglig eller kveldslig kontakt med styreleder for å fortelle om dagens eksempel på noe som var helt ulig. Noe av det var bare ulig, og annet var bare rent kriminellt. Og det var så mange historier som egentlig alle visste. Og hva dreide det seg om? Altså, det dreide seg om masse rundt finansiell kriminalitet, korrupsjon, tyveri, underslag, bedrageri. Det dreide seg om alvorlig miljøkriminalitet. Det dreide seg om ulovlig eksport. Og en helt urskog av andre problemstillinger, kjøre- og hviletider, brudd på arbeidsmiljøloven osv. Altså, det var nesten ikke en dag at vi erfarte noe sånt. Og på hva presiserer at mye av det var et eget selskap, mye av det var ikke et eget selskap. Så det var så interessant og forferdelig å sitte og høre på at dette var ting man faktisk pratet om, men ikke gjorde noe med. Altså, det var ikke sånn at det var liksom, og en av de tingene som var interessant med denne Harvard-studien da, det var at en av de grunnleggende tingene som de pekte på der, det at hvorfor, det ikke sånn at folk på en måte renslige kriminelle, men hvorfor blir det ikke ting gjort noe med? Jo, det fordi at sånn har vi alltid vært. Sånn gjør jo alle andre. Ikke sant? Det noen tullinger I Oslo som har funnet på noen regler som ikke lar seg gjennomføre I praksis. Ikke sant? Da kan vi ikke gjøre noe. Og det, når det ligger og summer som en sånn underliggende kultur, livsfarlig. Og vi har snakket om at Norge et tillitsland, ikke sant? Land, og det en av vår største kapital, den tilliten som vi har I samfunnet. Men med åpne grenser, organisert kriminalitet, gjør jeg meg, det er en eksplosiv kompott, mener hvert fall jeg. Så det jo slik da, at hvis dere av en av grunn hadde et tonn med farlig avfall og leverer det til meg, så betaler dere offrant, og så stoler på at jeg håndterer det. Og det jo klart at hvis jeg kaster det I skjelpen eller dumper I fjorden, så kan jeg beholde de pengene. Det jo verdens letteste måte å tjene penger på. Det og når du ikke har kontrollrutiner rundt det, så blir det skikkelig farlig. Så det var på en måte situasjonen. Slik jeg prøvde å male den opp på egentlig da, på daglig basis med styreleder, som da var partner I et private equity-selskap som har kjøpt dette og belånt det høyt, ikke sant? Og så dette historien du får. En annen interessant problemstilling det at det jo ingen tapere. Det jo ingen som taper på det, ikke sant? Jo, det det. Hvem som taper dette? Dette et ekte bilde fra Kristiansund. Denne bilen står og dumper et eller annet ut I havnebassenget. Vi har en service som heter Kjemiker på vei, som kan rykke ut og fange opp. Altså vi jobber for kystverket I forhold til alle mulige sånne Hull City og sånne båter på flenser, samler opp tingene.
Vi kan analysere det, og det gjorde vi. Dette gift. Og giftslam. Og vi filmet det. Vi rapporterte det politiet. Selskapet ble politianmeldt. De ble faktisk dømt. Så det bra. 150.000 kroner imot. Da lønner det seg. Og dette en av de få eksempler vi har på at det faktisk blir en bot. Ikke sant? Så hvem som taper, har dere lyst til å bade der? Ikke sant? Skjer det i Oslofjorden? Hvem som spør om det? Hvem som lurer på det? Vi satt opp, vi i disse historiene, så fikk vi beskjed om at ikke langt unna her, vi kan ta dere på en times kjøretur, skal jeg vise dere. Så fikk vi beskjed om at sånn det her også. Vi satt opp et bilkamera. Tenkte, kan det være sånn? Vi filmet ikke ett selskap, vi filmet fem selskaper. Ikke sant? Og disse selskapene vet hvem de er, ikke sant? Så jeg prøver ikke her å si at bransjen sånn, for det masse altså flotte selskaper som har gode verdier og gjør god jobb, men det også mange som ikke det. Og spørsmålet da, sånn, hvordan skal du få bok med den? Men taperen, det dere, miljø, helse, ikke sant? Hva med de her da? Det ser jo ikke så forferdelig ut kanskje. Disse menneskene sitter jo og sorterer metaller. Dette det av metallene som ikke lar seg enda sortere automatisk, som må tas på hånd, det i India. Og greit det, men det som ikke viser på bildet rett ved siden av, det smelter aluminium under åpen ild. Ikke sant? Det så ut som du har slått ned bomben av palm. Du kan tenke deg, du kan se på verneutstyret til disse damene, du kan tenke deg hvor lenge man lever i en sånn atmosfære. Ikke sant? Mennesker som blir utnyttet av andre land. Dette tenker vi ikke så mye på, ikke sant? Der vi sitter og, på en måte, og ikke stiller spørsmålene. Men det jo helt åpenbart tapere. Vi lurer jo fælt i Norge på hvorfor har ikke disse utenlandske lastebilsjåførene kjentinger? Ikke sant? Jeg tenker, det det helt avsporing av debatten. Problemstillingen, oppdraget granskning i Sverige hadde et svært program, et veldig bra program, hvor de dokumenterte at en utenlandsk tverrsjåfør trenger 1200 euro i måneden for å klare å drive businessen sin og klare å ha et ordentlig levebrød og sende litt penger. 600 euro, halvparten. Det de verste lå på nå. Og da det sånn, det ikke snakk om kjettinger, det snakk om at du må stjerne langs veien. For i det hele tatt ha nok til å drifte bilen og få noe mat på bordet. Altså det, og så lurer vi på hvorfor det går sånn. Det for at du har fem kjøre vilkeskort i bilen. Du må kjøre hele tiden. Altså du lurer på hvor ulykken du kommer fra, ikke sant? Dette virkeligheten. Når du først skviser verdikjeden, så skviser du ut altså, leverandører og kunder på samme måte. Og det siste jo selvfølgelig selskap ansatte som ønsker å gjøre en god jobb. For hvor lenge kan det være da, at vi skal klare å konkurrere mot noe sånt? Vi har laget et deponi nå for rene og lett forurensede masser. Så vi er enige få sammen med Langøya som kan ta imot alunskiper, altså lett radioaktivt avfall. Jeg må bare si det, altså, vi blir revidert og sjekket herfra til måneden på dette. Det som problemet at du har andre aktører i Oslo som kjører disse massene og kaster ut på jorder og oppverk oppe i Romerike, ikke sant? Hele bisplokket, det ligger oppe der. Kastet opp. Men det ingen som stiller spørsmålet hvorfor det, hvilke konsekvenser for det. Altså, når skal noen ta tak i det? Ja, det sagt det da til myndighetene, men når skal det ryddes opp i det? Så det liksom, det litt av virkeligheten. Og så det noen som kanskje oppfatter det tar i dag, men jeg synes det likevel greit å gjøre det. For jeg stiller litt sånn retorisk spørsmål om hva det dere ser på det bildet her, og noen har kanskje fulgt litt mer på dette her, så man tar for seg at dette her jo avfall i Napoli, ikke sant? Så det brenner i gatene i Napoli. Ja, og det det er. Men det ikke vanlig husholdningsavfall dette, altså dette farlig avfall som brenner på toppen av husholdningsavfall, så det ikke skal la seg spore. Dette kommer fra industrien i Nord-Italia og Sør-Europa, som blir kjøpt inn på kontrakt. Altså til syv lett, så det de som kvitter med avfall, de tror at de gjør noe lovlig. Og i det syvende ledet så sitter det italienske Camorran, mafian, ikke sant, og gjør dette. De har jo nå gjennom undersøkelse dette fastslått at det brennes et fel på størrelse med gallepiggen med farlig avfall, som brennes og dumpes da i Cabana-regionen. Og du kan se at hva konsekvensen av det da? 60% av befolkningen har utviklet veldig alvorlige sykdommer. Og det allerede for sent, for det har gått i grunnvannet, ikke sant? Så liksom, til skrepet av advarsel, hva skjer da? Om ikke liksom, vi satser på de rette tingene her. Og så vil jo, jeg blir jo snart, så hadde du da møtt med en herrenatt, altså dette jo Italia, vi jo langt fra Italia, er vi ikke det da? Jo,
Men de landene der kanskje litt nærmere, ikke sant? Hva med Mac Mafia, som ble hullet opp I avfallsbransjen I Skottland, ikke sant? Hva med de illegale gjengene på Kvicksølv I Tyskland? Hva med de organiserte gjengene I Sverige, som truer seg inn på anleggene med dødstrusler til familiene, og blander inn farlig avfall I det som forbrennes til fjernvarme I Sverige, ikke sant? Og hva med rapporten Løkøen, den gir seg fra 2013, for da var man redd for at det skulle skje I Norge I 2014, så nå har det skjedd, ikke sant? Altså, vi må ikke være naive rundt dette, ikke sant? Og det litt sånn, jeg tror mange ikke vet engang om, det som skjedde på malervirksomheten i Oslo, altså på Veidek måtte stoppe outsourcingen av maling mer enn to ledd, for at I det syvende leddet så var jo albansk mafia som stod på malingen I Oslo, ikke sant? Altså, vi et åpent samfunn, åpne grenser, det treffer oss også, og det viktig å være obs på.